Hallo. Yngve her. Jeg har produsert, for så var heldig å produsere denne platen her. Nye platen Golden Girl. Fikk produsere den første år. Og den ikke litt sånn i gang. Eller? Jeg vet ikke, du må bare høre. Men det helt vilt, altså det helt vilt. Super ute. Hvis du har lyst til å høre på litt utemusikk, få denne. Stream den når den kommer på plattform, alle plattformer etter 12 i kveld. Alle vil cover. De lagde faktisk coveret før. Før vi hadde vært i studio eller noen ting. Før tingene var ferdig. Det er jo bare det vilt.